Oi, Daniel! Gerd! Vi kan fortsatt klare det! Bestevenner kan få til hva som helst! Kom igjen! Alle sammen har et ønske. Noe som de ønsker skal skje. Jeg kan fly og gjør det bra. Kjempebra, syns jeg hvertfall selv, jaha. Mine venner ønsker å fly. Jeg skal få dem opp mot sky. Jeg gjør hva som helst for dem og få dem til å sveve.